Nei, fy faen. I all verden. Hei. Hei, Halve. Thomas. Har du sovet godt? Nei. Åh. Vi legger det på en... Hei. Hodepute der. Ja. Ellers kan det gå galt. Ja. De er jo spisse. Ja. Ja. Så en av armen bakover. Så pass på alvorlig. Det er vondt gjennom buksa, vet du. Ja. Au, faen! Fy faen, det er vondt. Skal jeg holde det? Au! Så løfter beina. Au! Prøver du å slappe av, så går det nok bedre. Slapp av. Det er viktig å ikke tenke på nå. Det er at jeg ligger oppå en par 300 spikere. Så det gjør jeg ikke. Kjenner du i ryggen? Det er så jævlig vondt i korsryggen. Høyre skulderblad nå, der er det trøkk. Ja, må jeg si at i forhold til den kyllingoppførselen du viste når du kom inn her, ja. så imponerer du nå. Det er bra. Man må virkelig bare fokusere på de stedene som ikke gjør vondt. Panna, for eksempel. Ok, Thomas. Ja. Vi legger på litt vekt. Hvor tungt er det? Nå legger jeg på 10 kilo. Aha. Det gjorde susen det, ja. Det var ubehagelig. Jeg gruer meg såpass til deg som opp. Fordi jeg tror det gjør jævla vondt at jeg ligger litt i. Ja, det var ubehagelig. Jeg klarer at det ikke skjer så mye, men det skjer ganske mye under meg, på en måte. Åh, du, det var... Nå ble jeg litt glad. Føltes som 10. Au! Åh, faen, det var dumt. Au, det var dumt. Jeg kommer i hvert fall til å sove på magen i natt. Det er helt sikkert. Au! Au! Sa du meg så sist? Jeg er ikke i hvert fall. Den saken er butikk. Når jeg først skal ha sex, da, så kan du bare drite i å piske meg og sånn, ass. Du kan være litt trivelig misjonær og kanskje litt... ...hopp av i kromspring, men det får være det. Janet Jacksons karriere dalte jo... ...da hun viste ham den ene puppen i Superbowl. Jeg tar sjansen. Veldig dumt å tøffe seg og bevege seg. For da forflytter jo spikerne på huden. Jeg har lyst til å gi meg noe, vet du. Tenk om han har ligget lenger. Au, fy faen. Hørte du spikeren sprenka under der? Til. To sånne små til. Ok. 50 kilo. Det er Harald, det. Oi, oi, oi. Et halvt minutt for mamma. En, to. Skal vi begynne å plukke av? Nei. 29. 30, da må jeg ta et for pappa, vet du, så blir den grinte. Jeg setter deg igjen. 29. 30. Takk for meg. 1, 2, 2, 3. Ah! Au! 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 Dæven! Jeg har snakket om å rive plassen i rente. Stopp nå, altså. Over til. Tilbake til studio. Ja, den eneste måneden dette har vært det på, det er at jeg vinner den konkurransen. Ja. Nå skal vi endelig få svaret. Hvem er tøffest, Harald eller meg? Og til å hjelpe oss med det, så har vi med oss en fakir fra Pain Solution. Gi en stor applaus til Hove Fjell! Ja, Hove! Der, her er bare å sette i gang, altså. Det er noe, dette her. Ja. Her ligger svaret. Høstens første, Thomas. Yes. De sa at det her var idiotsikkert. Det gikk aldri galt. Stol aldri på hva de sier. Hvem er tøffest? Tidene dere lå på spikermatta. Den ene lå i 1 time, 5 minutter
og 35 sekunder. Den andre lå i 1 time, 6 minutter og 57 sekunder. Åh, det er spennende. Kom igjen nå, da. Og vinneren, det vet jeg hvem er. Vinneren er ikke deg, men det er Thomas! Ja! Bra jobba! Ja, det var godt kjempa. Ett minutt! Du glemte å ta 30 sekunder for tante Grete. Ja, det var det jeg gjorde. Åh, dette var gøy. Tusen takk for hjelpa. Stor applaus til HV Fjell!